Og Mykjåland skyter, og det er for hardt til at Madeleine Schiffel klarer å skive den ut til corner. Og bortelaget går dessverre for seg fortjent i ledelsen. Og der er vi alt for passive ved både 1, 2 og 3 anledninger. Og da begynner det å se stygt ut her altså for Avaldsnes. Hvem holder kontroll på hvem holder på med her da? Her er Hove igjen. Og da er det god natt og farvel til noen cup-eventyr i år. Etter slakt forsvarsspill. For sånn går det ikke an å spille hvis du har tenkt å komme videre i cupen, Rani. Nei, dette er egentlig ikke tilfeldig at de går opp i 3-0, synes jeg. De har malt Lillestrøm uten at de har offret noe som helst bakover. De har tenkt defensivt trygghet i tillegg til at de har skapt litt offensivt. De har ikke vært veldig farlige, men de ser allikevel ut som det klart beste laget. Og Emilie Hove setter inn 3-0. 0 har vel vært banens beste, synes jeg, i andre omgang. Og ja, de står nesten alene med 3 Lillestrøm-spillere og keeper, sant? Så de klarer ikke å få klarert. Og jeg synes det er litt skuffende fra hva som jeg ser i dag.